Halla, Tix her. Dere kjenner jo meg. Han fyren med pels og solbriller. Han som bader i penger og kjører helikopter til jobben. Det er meg. Jeg har skrevet en bok som er full av historier. Historier om Tix og historier om Andreas. Du får vite hvor alle tusenlappene egentlig kommer fra. Hvorfor det alltid er så masse jenter rundt meg. Og hvordan jeg lærte å lage musikken som alle hører på. Alle hører på musikken. Dette er historien om den stygge andungen, som endte opp som Norges største artist.